finale på plata. Skal vi se start nummer 200 Iselin Johansen. Det NAF Drammen Junior som har A-finale nå. Det 200, det Iselin Johansen. Så har vi 222 som Stian Martinsen i sin Opel Kadett GTE. Og så har vi 200 og så nå vi da oppe i A-finalen for NAF Drammen Junior. Og det da vår venn Stian Martinsen og i føring. Stian Martinsen, og så Team Rosa. Selv om han har bit og god bil, så kjører han så bort Team Rosa. Stian Martinsen som i føring. Han i føring for å kjøre godt med det. Team Blomrikamp og NAF Drammen altså. Team Rosa med sin Ford Escort MK3. Ja, virker som slår litt hverandre på høyre bakhjul der. Det ikke helt lett å styre den eskorten til Magnus Berge. Det var han i det øyeblikket, så la han det høyre forhjul helt ut. Så omtrent som en flymaskin. Det bare å få han til å stoppe, for det hjulet henger bare ved siden av bilen. Og da kommer til passering 3 runder igjen med Iselin Johansen. Ja, nå det bare å stå i ramma som det har gjort tidligere Iselin, og så sin eskort som heller ikke virker helt som man skal. Sånn føringsmessig på bakaksjeren i hvert fall. Virker som man må håpe at den henger. Dessverre da for Stian Martinsen og inn til passering 2 runder igjen i Teter. Iselin Johansen, vi prater om A-finale NAF Drammen Junior. Ja, 2 runder i dette øyeblikket. Magnus Berge. Og ser det bilen ikke god, så det en stykke. Bare å holde den bilen på banen. For den bakaksjeren den hopper og gjør sin egen, lager sin egen melodi. Men ikke god å kjøre, det virkelig en prestasjon å få den eskorten rundt banen. Og dessverre da for Stian Martinsen, som måtte kaste inn håndkle med en defekt forstilling. En runde igjen her nå. Og Iselin Johansen i føring. Har dratt enda mer meter hun nå ned til Magnus Berge. Vi prater altså om A-finale NAF Drammen Junior. Bakaksjeren der. Et bakhjul som virkelig hopper og spretter. Det en prestasjon å få den koningen der rundt 4-5 runder. Ja, det blir klubbmester for NAF Drammen avdeling junior. Har bare en målsving igjen og kommer inn og blir klubbmester junior NAF Drammen. Vi gratulerer Iselin Johansen som klubbmester for NAF Drammen der. Og til Magnus Berge som virkelig har hatt 5 harde runder med denne eskortteamet Rosan sin. Ja, det mektig kjørt oss når vi får løftet bort av bilen til Stian Martinsen, som vil komme inn på en 3. plass.